Takk, president. Først av alt så vil jeg benytte anledningen til å takke kultur- og likestillingsministeren for den grundige redegjørelsen av regjeringen sin likestillingspolitikk. Statsråden viser til at likestillingspolitikk berører de fleste samfunnsområder og sektorer, og den berører oss alle, uansett kjønn, alder, legning, funksjonsevne, religion eller etnisitet. Undersøkelser viser at Norge er et av de mest likestilte land i verden. Det skal vi være glade for, men vi har enda mye ugjort. I redegjørelsen så trekkes vold i nære relasjoner fram som et stort samfunnsproblem. Volden er økende, og mørketallene er store. I tillegg vet vi at det er vanskelig å kartlegge omfanget av vold og overgrep. President, i den sammenheng så vil jeg trekke fram spesielt en gruppe. Det er etniske minoriteter. Vi vet at det å være minoritet i seg selv kan være vanskelig, hvor man blant annet kan oppleve diskriminering, hatytringer og stigmatisering. En av våre etniske minoriteter er samer, som jeg selv tilhører. Undersøkelser viser at samer rapporterer om at de har blitt utsatt for mer vold enn ikke-samer. Og det samiske samfunnet har selv satt fokus på dette vanskelige temaet. Og i dag så ser vi at det er en ny aksept for å snakke om at vold og overgrep også skjer i samiske familier og lokalsamfunnet. Sametinget har også engasjert seg og ønsket en egen handlingsplan. Og Høyres syn er at storsamfunnet da må stille opp. Regjeringen jobber nå med en ny handlingsplan mot vold i nære relasjoner, som vil ha en egen del om vold og overgrep i samiske områder. Den skal etter planen komme ut i juni i år. Så hvorfor er det så viktig med en egen samisk del? Vi vet at mange samer ikke har tillit til det offentlige hjelpeapparatet, og at de derfor ikke oppsøker den hjelpen som finnes. Det er det både historiske og kulturelle årsaker til. Overgrepssakene som er avdekket i Tysfjord illustrerer nettopp det. En stor del av offrene og pårørende opplevde at de i kontakten med det offentlige ikke ble tatt på alvor når de ba om hjelp. Likestilling handler også om retten til å møte et hjelpeapparat som kjenner og forstår din kultur, og ikke minst å snakke ditt eget språk. President, avslutningsvis så vil jeg si at jeg har stor respekt for dem i Tysfjord som hadde styrke og mot til å stå frem med sine historier. Ved å fortelle dem har de vist at vold og overgrep er noe som kan skje i alle samfunnslag, i alle kulturer og i alle trossamfunn. Vold og overgrep er noe vi alle kan bli utsatt for. Og derfor er jeg svært glad for at arbeidet mot vold og overgrep er høyt prioritert i regjeringen, og at det skal styrkes og ha prioritet også fremover. I den sammenheng er krisesentret en helt sentral hjelpeinstans. Jeg er derfor glad for at det jobbes med å gjenopprette og styrke et eget samisk krise- og incesttilbud i Finnmark.